Hvis blåkleder hadde vært en fjortis, så hadde det ikke vært en sånn hormonell, usikker guttepjokk med dunbart og pipestemme. Nei, det hadde vært en skjeggete jævel av en 14-åring som brølte som en gorilla. Hver fredag hadde det vært han som hadde gitt foreldra sine lommepenger, mens han smilte så hånlig at gjenskinnet fra reguleringen hans hadde fått polarstjerna til å se ut som en lighter i snøstorm. Blåkleder, det tøffeste arbeidstøyet på markedet.